Hei sann, hjertelig velkommen tilbake til Hamar Open 2023 lead card runde 3 back nine fra Borgers. Front nine så vi jo veldig bra putting av gutta. Ja, det var egentlig høydepunktet. Alle putta meget solid, og vi får vel se resultatlista her. Eva leder fortsatt med 3 kast. Alexander har tatt litt inn på Espen Zachariasen, har han ikke det? Han har det. Mathias Bergan Johansen har rett og slett passert Vebjørn Greger, men Greger har scrambla bra, putta ja. Solid. Vi ser også Oddvar Nordland på lista. Ja, han er lokal, vet du. Han er lokal. Hull 10, det er par 480 meter. Dette er et kult hull. Ja, dette er faktisk et veldig kult hull. Du har OB langs hele venstresida og høyresida, egentlig. Du har den ene myra som er markert blått på tisene her. Den er til venstre. Sweet spot er vel rundt der hvor de folka står. Litt til venstre, kanskje. Så har man jo den lille tunnelen man vil gjennom her. Pluss den ene lyktestolpa som faktisk ganske mange treffer på innspillet. Var det noen igler på dette i løpet av turneringa? Det tror jeg ikke. Men gutta vil nok ha birdie her. Mye står selvfølgelig på andre kastet, egentlig. Espen henger denne her ut. Snur seg bare med en gang. Midt i. Caller den litt venstre, men jeg tror den er rimelig bra. Borgers rører også med forehand. Ja, han har ganske solid forehand, egentlig. Jeg vet litt usikker på hva han kaster her. Det er noe driver-typ. Litt tight, eller? Oi, den er, slipper han ut tidlig, ja. Det er OB, som sagt, på høyresida på veien her, men det ser jo ikke ut som at han går i OB. Botter i fullt fyrsprang. Ja, den lander rett og slett god, den. Eva da med forehand. Ja. Går vel en hail og destroyer, vil jeg tippe. Litt venstre nå, men ja, den er cirka på samme sted som Espen. Han er såpass langt uti der, så han burde ha et greit innspill. Ja. Dette tror jeg er bossen til Greger. Det kan nok stemme. Ja. Oi. Den ser også himla tight ut. Den kikker faktisk OB også. Ja. Greger har jo faktisk scrambla en del her denne runda. Ja, han har det. Får se om han får til en par her. Den er jo vanskelig. Ja, du har jo to gaps å gå for, da. Ja. Og han går for det til venstre. Ja, blir litt for langt til venstre, rett og slett. Men landa vel ikke helt ille heller. Borgersø er jo faktisk heldig som ligger god her. Ja, han er faktisk det. Han var nok litt heldig sånn med tanke på Greger, i hvert fall. Treffer samme tre da som Greger. Her har vi jo Evald, som rocker hvitt i dag. Han gjør det. Hadde kanskje blitt litt for mye med hvit bukse, eller? Hva tenker du? Jeg synes jo det hadde vært helt klasse, da, men ja, du synes det, ja. Han lander litt kort der, Evald, faktisk. Lander utenfor sirkelen. Men med hans putting så er det jo fint mulig å sette den. Ja, absolutt. Zachariasen med samme type innspill går bare backhand. Ja, det er interessant at de velger to forskjellige kast på så likt innspill, men han løser jo det veldig bra. Ja, det så veldig bra ut. Jeg vet ikke om han har noe gaps her, Alexander. Ser ut som han har noe, i hvert fall. Ja, godt løst. Vel, fint opp til par. Fint opp til par, som ja, han taper vel kanskje et kast til Espen, men sånn i det store og hele så tror jeg ikke det er så himla ille. Greger gir han faktisk et run. Ja, jeg gjør det faktisk, ja. Men lander faktisk til en bogey. Evald, som faktisk er nærmere enn jeg trodde, rett ut forbi. Ja. Hvis du hører litt skvulping her, så kan det stemme, for han landa opp i en ja, det var rimelig vått der. Ja. Og en dam eller et eller annet sånt.
Litt lav. Litt lav på putten. Han må ikke, han kan ikke slappe av for mye, for at Espen ender vel kanskje opp med en birdie her. Han er bare tre kast bak. Tre kast på banen som hammer er ikke mye. Nei, det er ikke det. Espen her faktisk litt lenger putt enn det jeg trodde. Ja. Men har jo puttet solid han også. Burde jo være standard for de gutta her. Ja. Ja. Henger han ut i høyre siden? Jeg gjør det. Jeg har ikke hatt noe spit-outs egentlig til nå. Nei. Det er jo litt, det er faktisk noen forskjellige kurver her. Noen er litt eldre enn andre, så kunne fort endt opp med noen spit-outs her der, men alt har vært i, tross litt venstre og høyre putting. Det er jo sånn det skal være. Ja. Hull 11, par 318 meter. Nå flyr vi rett og slett over den myra som er markert her. Ja. Hva skal vi si? Det er veldig vanlig med par på det hullet her. Mange vil bare gå safe, prøve å pushe den bare langt nok. Ja. Og så sitter man igjen med en ganske lang putt, men mange detter vel av venstre der. Ja. Så, ja, jeg vet ikke hva vi skal forvente oss av birdies, men noen må jakte da. Espen og ja, Borgers og jeg er jo i den posisjonen at de burde jo begynne å hente kast. Ja, de må det. Så tidlig som mulig. Ja. Evald vil jeg jo kanskje tro bare tenker par. Ja, det tror jeg jo. Dette er vel en leoparden. Å, hei. Ja, det ligger vel safe der jo. Det har du lagt likt deg. Ja, der hadde jeg vel sikkert landet jo, tenker jeg. Ja, det hadde ikke forundret meg. Han landet i en svær vanndom. Det var flere som fikk testet den. Det blir gøy å se hvordan han vel går og kaster neste kast. Ja, det får vi se også. Alexander går høyt her nå. Han går den høye linja. Ganske sikker på at den er safe. Ja. Og den fader jo ut, sånn som er ganske vanlig. Nå, hvis man ikke treffer helt, men det er jo feilen å gjøre da. Ja, det er jo ikke noe stress. Han sitter jo igjen med et relativt langt innspill. Jeg vet ikke om det er jumpet faktisk, men vi får se hvordan det løser det. Evald går faktisk Jayen igjen. Han har jo en oppgave her, og det er jo egentlig å lande safe. Ja. Se hvordan han løser det. Er han litt lav her faktisk? Han ser litt lav og venstre ut faktisk, men kommer seg vel akkurat over da. Ja, det er viktig. Det er viktig, han har faktisk en putt han. Ja. Hvis han vil gå for den. Jeg ser backhand turnover er det mest vanlige. Er det så man noe forehand i løpet av helgen? Det vet du ikke. Jeg spilte jo selv, men det er så mest backhands. Ja. Det var jo en del av de som kastet litt kortere. De la seg opp i forkant av OB-øya. Ja. Her også er det den vanlige feilen. Ja, det går faktisk ganske langt her, Geir. Ja. Åja, Borgslø lå så langt ut, ja. Ja, han feider ganske mye ut, så har jo faktisk en backhand igjen her, men zone er det vel. Ja. Men jeg gjør det meget bra. Så det er veldig bra. Gregor har vel bare en jumpet opp. Ja. Regner man ikke tenker å sette den. Ja, han ligger jo et stykke bak. Han gjør jo faktisk et run, da. Ja, han gjør et run, da. Ja, det er faktisk ganske bra run. Så får vi se. Evald er først ute her. Av han og Espen. Jeg ville jo nesten tro det var motsatt, men ser jo Espen ligger til høyre der. Ja. Rett ut forbi sirkelen henne, Evald. Ja, han har hatt mange av de lykkene her. Ja, fått testet seg fra sirkel 2. Ser ut som han har lyst til å prøve seg. Oi, oi, oi. Mye nesten fra Evald nå. Ja, det er det. Så vi ser hva Espen finner på. Her er det bløt, ja. Der er det bløt. Han kjører faktisk den metoden. Han gjør det. Jeg ser han velger å bruke flyshop på onkeløy, ja. Det er du må lokale shoppe. Ja, ja, ja. Ja da.
for lokkene mine inn her. Dette er ikke ofte man ser. Det er ikke ofte man ser det. Nei. Fikk vel et spørsmål om det var friskt og godt. Jeg tror han det ser sånn ut i hvert fall. Kunne bekrefte det. Godt og kaldt regnvann i litt sånn myrlandskap. Det blir deilig kaldt det. Men har jo en pytt. Det er vel akkurat utover sirkelen. Ja. Kan du ta et kast på Evald nå? Oi. Spytter ut. Ja, sklir av venstre. Jeg vet ikke. Det var litt vanskelig vinkel å se det fra kamera, men dette er vel den samme korv man har sett Jostein Haaland putte på fram og tilbake for en del år siden. Det er det, ja. Ja. Gregor putter inn for par. Samme gjør vel Espen etter å ha spyttet ut. Ja. Det blir par på alle mann her, og ja, det er jo et veldig normalt scenario for cards her. Hull 12, par 3, 95 meter. Et av de litt kortere hullene, men ganske tight gap i starten. Men jeg vil jo si at det her må vel nesten være den letteste birdien på banen, oppimot. I hvert fall en av de som man ønsker. Jeg vet ikke hva gutta prøver på her. Det er vel noe midrange. Ja, jeg vil tippe det. Kanskje fairway, men midrange er vel det mest vanlige av, ja, av disse gutta. Espen går vel med den samme kåsrocken. Ja, ser sånn ut. Går litt ut venstre, treffer noen greiner der, men ja, ligger vel i det åpne. Så par her, det skal være godt mulig. Det eneste du vil er å komme seg ut av gapen. Ja, hvis man har kommet seg ut, så er paren sikker. Ja. Borsrud. Går faktisk en trust her. Treffer den lyktstolpen. Ja, han gjør det. Ja. Den hadde nok kanskje blitt litt kort, for den var relativt litt lav. Men får en litt uheldig kick. Evald går nok den innover J-en. Se hvordan han løser dette. Ja, det er vel skal ikke være noe hokus pokus for han det. Litt lav han også. Ja, han blir litt lav. Ja. Det er litt bitte grann oppover i starten her. Ikke mye, men det er nok til å på en måte ja, bli litt lav. Gregor igjen. Han går vel over midrange, tenker jeg. Ja. Og han gjør den feilen man ikke har lyst til å gjøre. Det så ikke ut som en god kick. Og se her, ja. Han må rett og slett stå inn til målet og prøve å bare komme seg så langt ut som mulig. Og det løser han jo veldig bra, vil jeg si. Fikk faktisk testet meg inn i det målet jeg også. Bare sånn at jeg får ja, selvfølgelig fornevnt det. Espen. Espen som ligger i det åpne her er jo egentlig bare en pitch-up. Ja. Jo, det er vel litt kort, eller? Ja, litt kort, ja. Men jeg tror den er innenfor sirkelen. Godt innenfor sirkelen. Ja. Dette er jo et kast som Alexander har fått vist frem i dag. Ja. Det er jo et kast han gjør veldig bra hver gang. Gregor har jo en liten look for par hvis han vil. Han har det. Legger den veldig breit. Litt lang, jo. Ja, litt lang, så det er ikke den comebacken du vil ha for bogey. Nei. Dette er jo for birdie for Evald. Dette er for birdie. Nå kommer han lenger enn man trodde. Ja, blir nok kanskje litt lurt av zoominga til Tobias her, men var nok utenfor sirkelen. Ja, enda en sirkel 2 for Evald. Og enda en gang på kurv. Ja, han er på kurv, det skal han ha. Ja. Men blir litt lav, som han har vært tidligere. Espen får par. Ja. Oi, oi, oi. Snikker den over. Han gjør det. Nei, Evald har jo logget mye i sirkel 2 og vært litt kort på putten. Og det er jo kanskje noe som altså han må jo ikke jage noe. Nei. Så det er kanskje et lite tegn på det. Evald må jo bare forsvare. Ja. Og det kan jo ofte være en av de vanskeligste posisjonene også. Absolutt.
Han er nok ikke trygg der han der han står. Gregor, ja, redder jo Borgen, som er han har ikke startet backline sånn som han ønsker, vil jeg tro. Nei, han har nok ikke det. Han kunne jo vært med å kjempe om tredjeplassen. Kunne det. Er jo et godt stykke bak nå. Borgersrind for par. Ja, var det vel også det. Hull 13, 140 meter, par 3. Ganske langt kast her i starten, hvor du skal forbi en Mando på pila til venstre der. Det er vel en dropzone på høyre siden der også. Og veien er jo også oppe da. Så ganske, ja, gå fra å kaste ganske sånne korte kast ganske lenge nå, til å måtte plutselig dra opp en ganske en, lang drive. Ja. Hva er den vanligste feilen på dette hullet? Nei, det vil jeg si sånn i det store hele, i alle klasser, så vil jeg jo si det er å bare bomme vann, rett og slett. Ja, ja. Mange prøver å gå breit nok også, sånn at man sånn at man slipper mandoen, men da er det jo mulig å treffe de trærne da. Kikke OB. Espen ser ut til å treffe Mando akkurat. Får faktisk en god skip. Ja, og har jo faktisk en putter. Ja, han har det. Litt bak de trærne, men vi får se om han har en putt. Lengda på dette hullet burde jo ikke være problem for noen av gutta her. Nei, det skal ikke være problemet. Den ser tidlig ut. Ja, den var rett ut. Ja. Har ingen sjans. Da ser du den feilen du snakker om. Ja. Jeg tipper han, eller mange av de beste vil nok prøve å pushe så mye venstre som mulig for å komme seg mot kurv. Men da er jo det, den feilen er veldig lett å gjøre. Evald vet jo nå at Sariasen har lagt den her nærme. Ja. Vil nok prøve å hente en birdie her. Ja. Det er vel en god stund siden sist. Ja, du ser han blir veldig safe. Ja, det var det jeg snakket om. Han vet at han ikke må misse den mandoen. Nei, men han kan ikke lande OB heller. Nei, men han gjør vel ikke det heller. Lander han kanskje akkurat god. Det er det som er vanskelig med det hullet her. Du kan ikke gå for safe heller. Nei. For da er det den OB-en som er i spill. Da må man eventuelt kaste noe treigere for å lande i forkant av mandoen. Det så ut som den lå god. Det var i hvert fall ikke noen respons fra publikum. Nei, ikke fra grafikken heller, så den så grei ut. Gregor går lave linja. Går han rett. Ja, og treffer. Jeg tror det er den Starbossen. Han lier seg med den. Ja. Borgosu fra dropzone her. Det ser veldig bra ut. Ja. Hatt en del av de der, han må bare chippe seg opp. Ja, han har det. Han har jo løst de veldig bra, men tegn på at utkastet ikke har suttet helt. Samme med Evald, bare pitche seg opp. Ja. Gjør det grundig. Liten jumpet, eller den er ikke så liten, den er ganske stor. Men prøver bare å komme seg til så nærme som mulig kur. Og samme med Gregor, har hatt mye av de lange ja. Jumperne sine. Må ut i en ganske brei straddle her, Espen. Han er vel innenfor sirkelen her. Han er nok det, men han har det ene tre foran her som står i veien. Og treffer jo selvfølgelig det. Ja, da blir det jo par på både han og Evald, mest sannsynlig. Evald som kanskje slipper litt billig under der. Ja, han var ganske uheldig, Espen, som landet bak de trærne. Men Borger som er dagens første birdie for hans del. Nei, Borger mener jeg. Ja, faktisk. Spilt solid frem til nå. Ja, han har det. Heisan. De der kurvene. Ja, det er vi. Jeg synes de fanger bra, jeg. Ja, det du synes det, ja. Ja, men det har ikke vært noe enda. Så nei. Det har vært solid. Altså, det er jo ikke verdens beste putt han setter i gang der. Hull 14, par 3, 120 meter. Nå er ganske mye nedover egentlig. Du skal ned i den treklinga som vi sikter oss mot her. Det er vel OB høyre bak på veien der. Men det skal vel være birdie det her. Skal vi ikke gjøre så? Jo, altså lengdemessig så skal det jo det. Men det er de trærne da.
Du kan jo faktisk ligge inn i sirkelen og ikke ha noen ting. Du kan nesten ligge på 5 meter og ha en vanskelig putt. Ja. Så det gjelder å lande. Det går faktisk litt lang her, Espen. Få se hva Espen får ut av det. For han gjør jo egentlig et veldig bra kast. Ja, han gjør det, men han får den skippen som kanskje helst ikke ville hatt. Ja, og ligger jo inne i sirkelen, men kan risikere å ikke ha noen ting. Da gjør jo kanskje, Evald har jo kanskje en disk som er bedre egnet for det hullet her da. Ja. Med å kaste den midrange. Den midrangen. Har ikke suttet helt på driven for Evald enda. Det har ikke det. Og igjen så ser det ut som han går litt tidlig av venstre. Ja, han gjør det. Har vel kanskje putt hvis han har noen gaps igjen der. Du ser han er ikke helt fornøyd med det der. Og det har blitt litt. Det har blitt litt, det er mye par. Han ser veldig, han ser litt. Han vil safe veldig, ser det ut som. Ja. Og det er jo veldig forståelig. Ja, han vil ikke gå for det store, vil jeg tro. Men jeg regner med han gjerne ville hatt noen flere birdies. Gregor også, innenfor sirkelen. Men han kan ha samme problem som Espen og ikke ha noe som helst. Ja, det blir spennende å se hva som gutta sitter igjen med her. Alexander er vel siste mann på tida nå. Se hva på, og så ser du som midrange det. Det kan godt hende det. Og finner ut. Tror jeg faktisk var en MD5 hvis jeg ikke husker helt feil. Så noe veldig overstabilt altså. Ja. Har jo en veldig lang putt her med low ceiling. Ja, det ser, den ser rimelig trikk ut. Ja. Men ja, glepper den ut tidlig faktisk. Og ja, går faktisk ganske langt på putten. Så sitter Ed med en liten comebacker Evald som faktisk har en åpning her. Han har en åpning i sirkel 2 igjen. Ja, det har vel vært standarden til Evald. Ja. Men der, der sitter han endelig. Endelig. Den holdt seg akkurat inne. Ja. Kurvene gjør jobben. Ja, de har vært på lag i dag. Det er jo en solid putt. Vi får en DG putt replay her. Den er jo ganske lang også. Ja, han er det. Mot 15-16 meter. Og dette er jo Evald veldig god på når han først setter i gang. Ja, da, da sitter det. Vi får se da om Espen har noe i det hele tatt. Det er jo ikke sikkert det. Det er først Gregor. Gregor som også ligger innenfor sirkelen ser må straddle ut. Ja. Åss, veldig bra putt av Gregorøy. Ja, det er solid. Det er vel første birdien på backen her da. Ja. Det er jo faktisk bare tredje birdien totalt for hele kardet. Forløpig. Espen her. Få se hva han har. Gaps, det var ikke lett å se. Men jo, han har faktisk en liten her. Han har en bitteliten luke. Åh, sniger han i. Ja, det var ikke mye gap på. Det er liksom, disken var akkurat det som kunne komme igjennom. Så det er en god putte av Espen. Boruso som ga seg selv en liten comebacker her. Ja, han gjør faktisk det. Det har vært litt standard enn det jo. Men han har putta solid. Ja, han har det. I det store hele. Enda en par for Boruso. Ja. Hull 15, par 3, 138 meter. Enda en ny litt sånn halvlang drive for gutta. Og det er jo hazard som vi ser i det grå området her. Så de vil vel kanskje kaste heiser over hele hullet, eller? Ja, det regner jeg med også. Prøve å lande på rundt sirkelen og så skli opp. Ja, det er ganske vanlig å lande. Bare prøve å lande litt nedpå der, sånn at man har en putte akkurat på sirkelen. Green ser jo også. Ja, den er ganske tøff. Det er, ja, eller, det er litt sånn ulent terreng der, så det er vanskelig å parkere det og bli liggende, rett og slett. Her er jo feilen å flippe den over for mye. Ja, Espen gjorde nesten det, men det ser jo ut til å komme tilbake og lande veldig bra. Akkurat innenfor sirkelen. Setter jo litt press på Evald nå. Gjør det. Det har egentlig vært litt. Espen har satt standarden, og så må Evald følge etter. Ja, og det har egentlig det. Nå er det jo, ja, det er fortsatt to kast. Evald, Evald hentet en birdie nå på hull 14. Velger sikkert noe overstabilt, Evald. Ser ut som en helt destroyer. Ja. Det kan jo være hva som helst, eller? Det kan jo det, ja, men jeg regner med den overstabilen. Ja.
hadde nok vært en rimelig feil nå hvis Evald skulle datt den ut i Hazard. Ja, det er jo det siste han har lyst til å gjøre. Henger han godt og breit? Ja, han går ganske høyt. Det er vel et tegn på at han ikke ville lande ute der. Blir litt kort. Det gjør det. Og der ser du igjen Evald som må forsvare seg. Lander i sirkel 2. Ja. Der har han faktisk et tre stående rett foran kurva også. Ja. Som vi får se hvordan han løser. Greger går vel kanskje den Star-bossen her. Jeg kan ikke tenke noe annet i hvert fall. Er den litt lav, eller? Ja, litt lav, men har nok fadet seg til at den ikke blir liggende i Hazard. Men det blir jo litt kort. Greger også i sirkel 2 igjen. Alex er nok keen på en birdie nå, tenker jeg. Han må vel... Nå vet jeg ikke hvordan de andre har spilt, med tanke på Mathias Bergan Johansen og sånn. Men må nok hente inn noen birdies snart. Ja, han vet nok det jo, at han må begynne å pushe. Ja, det ser sånn ut på kastet også. Ser jo... Oi, ser oi, oi. Den er akkurat i OB, faktisk. Er, så små er marginene, altså. Det er marginene på feil side, rett og slett. Men har jo faktisk en putt for par, da. Har det, men den er vanskelig. Det er litt low ceiling den nå, faktisk. Og lang. Og det blir en ny boge for Alexander, som har hatt en treg back nine. Får vi se om Webern kan hente fram en god putt igjen. Oi. Hører det myke puttere? Ja. Et godt run fra Greger. Her ser du det tre du snakker om, ja. Ja, det, han har faktisk en putt opp til venstre der, hvis han vil. Få se om han går for det. Blir heldigvis liggende, ser det ut som. Ja, det er egentlig ganske heldig at han blir liggende, for at det er lett å få treffe det tre der og begynne å rulle. Heldigvis for Evald så bommer Espen den putten, men den også var på vei til å rulle litt. Ja, og der ser du den green vi snakker om. Ja. Mye røtter og trær og inn forbi sirkelen. Ja, det er det. Evald kontant. Ja. Vært solid innenfor sirkelen i dag, Evald, men har jo hatt så mange utenfor sirkelen nå som... Han har fått mange forsøk. Ja. Det blir par på alle mann utenom Alexander, som dessverre tar en bogey. Ja. Hull 16, par 5, 275 meter. Ganske tight OB her, som følger hele fairway. Du ser også det grå feltet her er OB. De fleste prøver vel å lande, 100 meter fra 10, cirka. Noen går putter, noen går forehand. Andre går... prøver jeg sett å dele opp hullet litt. Ja, og så er det jo den velkjente greenen som er rett oppover. Og ja, det er vanskelig å bli liggende her, rett og slett. Det ser jo veldig fint ut da. Det er et meget solid discgolfhull, vil jeg si. Ser Espen går backhand, ser det ut som, med den tenbørnen, kanskje. Dette er jo et hull han kan sette veldig press på Evald på. Absolutt. Pusher den venstre siden av Oben. Den blir vel liggende god. Det er vel derfor kanskje vi får se en forehand fra Evald nå. For å røpe det. Han tar jo ut den Oben i venstre siden. Og blir liggende god ganske langt fremme hvis hvis han ender opp i OB. Det er jo sånn, hvis man går backhand og lander OB kort, så er det jo reety, rett og slett. Ja, og da gjør jo Evald veldig smart med å gå forhand fra 10 og ta det ut av spill. Ja, han kan jo lande ganske, eller spille ganske safe med forhand fra 10 her og ende opp med en birdie. Den ser litt tight ut, eller? Ser litt bra ut, altså litt tight ut. Gå OB. Gå OB, men den er jo ganske langt fremme da. Så vi får se hvor mange meter han får. Vi er Bjørn, gå backhand.
Han går backhand og han går putter. Den ser ut til å tørne litt for mye, rett og slett. Ja. Åh, nesten god, men lander Obe han også. Han er jo, ja, vi vet jo ikke hvor mye han har å spille for lenger, Greger. Nei, spilt seg litt ut av det, i hvert fall i forhold til topplassering. Ja. Dessverre. Men han ønsker nok å komme seg ut som mulig med tanke på pengepremier. De var ganske solide i turneringen. Ja. Borgersrud. Borgersrud også får den, men ser ut til å ikke være helt fornøyd. Det gjør egentlig den samme feilen som Evald. Ja. Blir for tight. Rett og slett. Her har vi bossen igjen, ja. Ser jo bra ut den. Man vil jo lande, komme seg rundt svingen her på andre kast, uansett om man er OB eller ikke. Ja. Den blir litt for kort. Vanskelig vinkel der. Vinkelen er veldig vanskelig inn til kurv. Dette er jo et hull, man, hvis man først begynner å gjøre feil, da er så det, baller det fort på seg med å... Det gjør det. Evald går vel den fiberden som vi så på hull 4 igjen. Og ligger ganske bra der. Ja. Da har han i hvert fall en linje opp. Ja. Borgersrud som også lå OB. 3 av 4 i OB her faktisk. Ja, med det... Espen som pusher OB. Ja. Det har egentlig vært litt sånn, altså Espen har jo, som du sa, satt litt standard. Ja. De tre andre har hengt litt på. Evald har prøvd å forsvare seg. Foreløpig ligger han 2 kasser foran. Se hva Espen finner på. Den ser jo ganske bra ut. Ja. Ja. Det kommer seg akkurat rundt svingen der og pusher faktisk OB lang der. Men det må vi vel kunne nesten kalle sweet spot på andre kastet der. Evald, han vil helst legge denne her ganske nærme. Vil nok det. Etter allerede vært OB en gang. Men jeg vet ikke hvor mye han har lyst til å risikere, for at det er jo en veldig skummel green. Det er det. Lett å begynne å rulle og sånn. Oi, oi, oi. Ikke langt unna. Nei, det er ikke det faktisk. Han kunne jo lande oppå der, men kanskje litt heldig som blir liggende, så. Ja, litt heldig som blir liggende, men samtidig får litt uheldig. Ja, at han går ned i det hele tatt der, ja. Greger han ikke å rolle opp han da? Ja. Han blir jo faktisk liggende, så. Blir liggende, men det er nok enda mer flaks, ja. Ja, det var nok litt mer flaks. La seg faktisk under Evald der. Ja. Det godt gjort. Alexander får en på han er jo opp. Jeg tviler på han ikke roller. Han treffer det ene treet som står der og blokkerer kurva. Espen har jo egentlig den beste vinkelen, for han kan nesten kjøre en heiser. Ja, han kan det. Han kan komme seg inn på venstre siden der. Ja. Men han velger å kjøre en linje der, ja. Og lead som nesten står i veien, selvfølgelig. Ja, han treffer nesten lead, men ligger jo innenfor 5 meter og skal innkassere en birdie her. Spennende å gå for midten av de to. Ja. Du synes det? Ja. Ja. Borgersrud, han har jo en putt her. Han har en putt, ja. Absolutt. Og jeg må jo kunne si at den bakken opp her, den var jo seig nå. Ja. For den har blitt bløyt og gjørmete, så her er det vel Evald akkurat blitt stående i noen sekunder og... Finne balansen. Prøvde å finne balansen. Borgersrud var ikke fornøyd med sin putt. Nei. Og det uttrykte han veldig godt. Evald her. Er dette for par? Ja, dette blir jo selvfølgelig for par. Det blir for par. Det er vanskelig putt, altså. Det er vanskelig putt. Ja. Han er på sirkelen og ganske godt oppover. Men nå mister han jo faktisk 2 kast til Espen. Og det er de 2 kastene han har på Espen. Det er to, så det kan nok ende opp med lik score på de to inntil hull 17 her, faktisk. Se på Greger. Ja. Prøver vel å finne litt fest der, men det var lettere sagt enn gjort. Se om vi kan få se noen nye sko i XSL snart. Kanskje må forhandle litt. Ja, gjør den vanlige feilen når du putter oppover. Ja. Og dra den høyre. Gjør det.
Evald tepper inn bogen sin. Sammen med Gregor. Blir litt høy. Han gjør faktisk det. Han var litt skummel den der. Ja, og det vet han selv også. Ja. Så er det vel Zachariasen som vil nok ta seg litt tid der. Han... Det var vel egentlig drømmen hans før utkastet på 16 det, å ta to kast på Evald. Det var det. Evald her. Og her har vi, er det Sindre Sørle vi har i bakgrunnen her? Det er rett og slett det, altså. Ja, han lier seg i linsa. Ja. Han gjør det. Borgos. Alex går på en bogey. Ny ja. Bogey, faktisk. Hull 17, det er 93 meter, par 3. En mando på lyktestolpa på høyre siden der. Så heiseren er ikke i spill. Så det vanligste spillet er vel kanskje å kaste forehand, ja, noe treikt forehand eller backhand. Ja. Og prøve å komme seg så langt ned som mulig. Det er jo også OB på veien bak der, som er ganske slem, rett og slett. Du kan ikke... Ja, det er mye... Du kan finne OB på mange forskjellige måter her. Ja, både Mando og OB, rett og slett. Nå er det jo litt spennende da, hvor mye de har lyst til å pushe her, Evald og Espen. Ja. Espen har jo tatt over på en måte føresettet, vil jeg si. Ja. Veldig momentum nå i forhold til Evald. Og det vet han nok også. Det vet både han og Evald. Den ser jo bra ut. Litt høyere kanskje. Men lander jo greit. Ja, det han ligger vel innenfor sirkelen. Ja, det med masse. Ja, ja, ja. Men han har jo noen trær foran der da, ja. Så det blir spennende å se hvor mye putt han har. Det er vel Evald på 10 nå. Ja, og vet at Espen har lagt den her i sirkelen. Ser ut som han går foran faktisk. Sikkert den... Ser jo bra ut. Svett. Oi, oi, oi! Oi! Oi, oi. Den er via både kurv 3 og Tobias. Åh, heisann. Så det, den er innom litt av hvert. Det er jo, hadde jo vært sykt av en ace. Det er nå litt flaks, eller? Det kan man jo si. Og Gregor sniker seg forbi mandoen. Han sniker seg forbi, men blir jo landet veldig kort. Men ja, trygt og godt. Trygt og godt. Borgosrud, som har spilt seg litt ut av det. Spilt seg litt ut av det. Har vel kanskje fortsatt mulighet på en tredjeplass. Blir litt venstre der, men flipper opp litt. Lander på grusstien her, som, ja, som er veldig standard. Ja, helt greit. Han har ja. Ikke et putter, mulig putt, men kommer nok kanskje til å legge seg opp. Greger igjen fra sirkel 2, men... Så man bare må jumpe ned. Han sender den veien, ja. Ja, den ligger akkurat god faktisk, ja. Men rimelig tight på OB-en der. Og Borger som er enda en low ceiling putt. At du er noen av de. Ja. Og sklir ut OB faktisk. Ja. Ja. Men det vet jo de gutta her når de skal putte, jo at OB-en er rett bak kurv. Ja, det er ganske... Ja, du viser rutine. Ja. Ser vi Evald her, spent på om man setter den her, vil jeg tro. Ja, veldig bra putte, Espen. Solid. Det har også kommet opp en ganske bra publikumsgruppe her. Og det er jo gøy. Crowd heter det kanskje på discgolfspråket. Og setter jo presset på Evald her med en gang. Det gjør han absolutt, og Evald har... Han har noen meter til kurv igjen her, og ja. Det må gjøres på straddle-vis. Sånn fancy filming her. Tar seg god tid på henne. Tar seg god tid, ja. Han gjør det. Han vet at denne putten betyr mye, for nå allerede Espen har suttet birdien. Ja. Han må helst sette den, hvis ikke så har Espen et kast inn før hull 18. Oi. Oi. Han drar den faktisk høyere. Jeg hadde heller kanskje forventet en miss på venstre siden. Han hadde de trærne på
på høyre sida hvis han først skulle bomme. Kanskje litt nerver, eller? Ja, det er godt mulig det. Ja, setter heldigvis comebacken. Ja, det er god comebacker, faktisk. Så ser vi det vi har i monitor. Ja, det er jo ikke så rart det, eller? Det er helt sant, du er jo ikke fløy for linsa, du. Ja. Greger, han har vel en par igjen her. Ja. Litt heldig som ikke sklei eller rullet OB, egentlig. En som gjorde det, det var Alexander. Ja, det ser vi igjen. Tar en Borge som er ja. Hatten strekker nå Borgersrud med de røde tallene, og dessverre. Dessverre. Hull 18, det er par 301 meter. Som, ja, her har du egentlig to forskjellige linjer du kan gå. Du kan gå rundt her sånn som droner flyr, eller så har du en liten sånn inside gap som, som også flere tok. Det er et bra siste hull, for dette skiller jo. Det skiller veldig godt. Du har noen trær faktisk i starten her som er godt mulig å treffe. Og så er det jo den svære, ja, grana eller hva noe den er, ja. Som griper til seg disker. Espen har jo fordelen med at han er først. Det har han. Han, han kan, hvis han legger den inn til kurna, så er det jo så er det jo fort gjort. Litt straight, eller? Litt straight. Prøver å gå høyre siden der. Ja. Men treffer faktisk litt lyktesalpa og kikker, ja, høyre. Der kan det jo være litt vanskelig å komme seg til kurv, faktisk. Evald puster tungt nå. Viktig kast, egentlig viktigste på hele runda. Ja, han vet han er ett kast bak, og denne må til kurv. Vet helst at Espen ikke er i posisjon til å sette birdie. Ja. Vil nok helst innenfor sirkelen her nå. Kasta den J-en veldig mye. Han har det. Mange utkast. Så det blir spennende å se hvordan han løser dette. Han går den straight linja. Han gjør det. Og går jo faktisk ganske lucky gjennom der. Hvis den kom seg den stikker. Snek seg såpass langt, den, ja. Den snek seg ganske langt. Får litt tur med seg der. Ja. Og det er jo noe han trenger akkurat nå. Det er det absolutt. Nå har han muligheten til å ta, til å ta kast her. Han har det, og han har puttet veldig solid hele runda. Det har han. Gregor med en Cosmic. Da prøver han vel på den ruta til høyre. Ja. Eller jeg vet ikke hva. Han kjører venstregreppen, han. Kjører venstregreppet. Sånn cutroller gjennom skogen. Ja, du har jo sett han tidligere. Nei, det var nok en glipp ut fra Vebjørn der. Borgersrud. No T-bird typ. Ja, det er godt mulig det. Ikke fornøyd. Nei, det blir litt samme som Greger. Ja. Ute venstre. Ja, du ser det på hele kroppsspråket at han er litt ut av det. Han har vel skjønt det nå egentlig, ja. Men det er noe med å avslutte greit i hvert fall. Ja. Får med seg grei følelse. Greger bare Greger har hatt mange av de der i dag. Ja, han har det, absolutt. Det har vært mange av de. Alex kom vel litt lenger frem enn en Greger. Ja, og veldig kjent Borgersrud-stil, så har han vel low ceiling, jeg tenker det. Ja, det ser jo nesten sånn ut. Ja. Se hvordan han løser dette. Ja, oi, han oi, sniker oi, seg i, faktisk. Og han avslutter rett og slett på en fin måte. Ja, sikkert godt for han. Ja, det er deilig det å avslutte med en god, god birdie og en DG-putt replay. Se på den her. Den er sniker seg i den også. Ja, han gjør det faktisk. Kurna har gjort jobben, ja, denne, ja, runda. Skipper på mavebeltet. På mavebeltet, ja. Ja, det er nok deilig for han det å avslutte sterkt. Ja.
Men da er jo egentlig kampen her. Nå er det spennende. Har Espen putt i det hele tatt? Har jo faktisk en luke her. Har en luke, men den er tight. Jeg vet ikke om han bare har lyst til å legge seg opp, eller hva han... Gir han en run? Gir det faktisk en run, men treffer en grein der og, ja. Og mister fart. Vanskelig å sette han. Her ser du Henrik Roppen i monitor. Den får Evald. Nå, det her er viktig putt. Han, må sette den. Han vet han må sette den. Den er vel kanskje akkurat innenfor sirkelen, eller? Eller ser, er den utenfor? Ser sånn ut at den er rett inn forbi. Ja, litt nedover. Oi, bra putt da, Evald. Solid putt. Rett i. Og det betyr at det er et omspill på gang. Det ser sånn ut i hvert fall. Espen har jo en putt igjen da, men sånn som han har puttet, så skal det vel litt til å... Det er vel godt fornøyd. Ja, det er deilig, deilig putt. Ja. Ja, han skal sette den, Espen. Det skal ikke være noe problem. Hadde jo vært rimelig surt for Evald å dumme den og tape etter å lede egentlig hele runda. Ja, og mistet før runda og... Absolutt. Og Gregor gjør vel, som resten av runda, bare tepper inn paren sin. Ja. Ja, det gjør han. Ta paret, ja. Og Alex fikk jo en deilig birdie i forkant her. Så det betyr omspill, og det... Hvem skal dra i første gangen? Avgjør vi med... Få høre det her nå. Steinsakspapir, faktisk. Steinsakspapir. Evald begynner. Og da begynner vi på hull 1 igjen. Det er... det er noen kast jeg har gjort det tidligere i dag, men det er ganske lenge siden nå, så... Det er jo bare både fordel og ulepe med å begynne. Ja, absolutt. Jay igjen fra Evald. Den turner han over rett og slett. Lander inne på høyre siden der. Jeg vet ikke hvor mye putt han har der. Ja, rett og slett. Pin high cirka. Vi får se. Espen som sendte han lang. Ja, han gjør det. Han går samme disken. Så det er jo et kast han ja. Han har inne, men han vet jo at han gikk lang sist. Så ja. Vi får se hva han gjør nå. Det ser jo helt identisk ut som forrige. Gjør det. Resultatet er vel... Det er jo nesten enda verre senere. Han er jo nesten etter Hamar sentrum. Ja, det var jo helt identisk landingsposisjon nesten, ja. Som som på i runda. Evald får se en lang putt her, men det er mulig for han å sette det. Det er det. Han har fått testet seg fra... Han har hatt ganske mange av disse i denne... denne dagen. Ja. Denne ser jo fuck... Oh. Oi, oi, oi. Det er nærme fra Evald. Det ved han selv også. Ja, det skulle nok helst ha suttet den, men ja. Espen har jo en vanskelig putt da. Ja, dette er ikke noe tepp inn for Espen. Det er ikke noe tepp inn. Det er det absolutt ikke, men absolutt mulig å sette. Det er nok litt nerver hos gutta jo nå. Ja, det er nå, nok det. Og har jo... begynt å strømme publikum til EU. Og det er bra run det EU. Det er veldig bra run faktisk. Ender opp litt samme som Evald. Litt akkurat rundt kur der. Ja. Den putten her i den situasjonen der er ikke den verdt beste heller. Nei, den er ikke det. Setter den. Jeg ser det og faktisk ja. Setter den lavt. Det, de blir fort veldig mange ganger mer shaky de puttene der når man er i den situasjonen. Ja. Og publikum strømmer til, så mange er giret på å se hvordan det her ender. Men du kunne jo faktisk ikke fått en mer spennende avslutning til Hamar Open. Nei, absolutt ikke. Det her er jo drømmesituasjonen for alle utenom de to som spiller, kanskje. Helt riktig. Espen tar seg tid der da. Han gjør det. På en kort putt. Midt i. Midt i. Da går vi videre til hull 2. Hull 2, det... Ja, begge kastet jo... Ja, Evald endte vel opp med det beste kastet i runda. Gjorde det. Espen var inne på et veldig godt kast, men traff det siste tre på venstre sida. Samme disk som på hull 1. Ja, den ser vel veldig bra ut. Den ser den mer riktig ut. Jeg treffer et tre på slutten her, men jeg vet ikke hvor mye det...
han kom såpass langt der at han har et innspill. Skal ha et innspill der. Setter jo press på Evald nå. Gjør det. Evald fikk jo med seg at den at han pjøret gapet, Espen der. Det har vært litt sånn hele backen og at Espen har satt standarden, og så må Evald følge etter. Har det. Se om Evald får hente opp det samme kastet som han gjorde i runde 1. Dra den her litt over. Han gjør det. Og der er det OB. Der er det OB. Jeg tror han traff noe, men safe. Den er safe, ja. Ja, det er viktig for Evald. Det er veldig viktig. Han, du ser han er helt tight inn på OB'en der. Inn på OB'en der. Men ligger jo ikke akkurat i drømmeposisjon. Nei, ikke sånn som det ser ut herfra i hvert fall. Nei. Får se, han går vel den, den midrangeen som han har kastet på forehand en del i dag. Ja. Tar seg tid jo. Ja, han gjør det. Han vet jo at det betyr litt. Den ser jo veldig bra ut. Litt kort venstre kanskje. Den, ja. Akkurat der han var på i runda, var det ikke? Cirka? Cirka litt nærmere. 11-12 meter. Det er vel der han har vært hele hele runda, rett og slett. Espen har jo Oi. Ja, den kjemper seg igjen. Han gjør faktisk, faktisk det. Har litt flyt har der, litt, Espen. Han har litt flyt der. Han har rett og slett det. Og nå vet Evald at nå må han sette den, denne egentlig. Denne må Evald sette. Og det vet han godt selv, også. Vet han godt selv. Han har fått testa seg fra den lengden. 11 meter. Ja. Sendte han vel bare gå på første runde, eller på runde? Ja. Oi, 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 oi. Midt i. Det er iskaldt. Ja, det er høyt nivå. Og setter jo faktisk litt press på Espen nå, som i utgangspunktet var en ganske kort putt, men denne blir plutselig den er shaky. Blir hakket verre da, ja. Ja. Får faktisk en DG-putt replay her også. Av putten til Evald. Skulle jeg likt å sette stetsa til Evald. Ja, det var i hvert fall i runda så er det nok ikke så bra sirkel 2 stats. Men innenfor sirkelen har han jo vært solid da. Han har vel nesten 100% sirkel 2 hit. Skal vi se, Espen. Dette er jo bare 3,5 meter, men ja, det blir fort shaky. Ja. Ja. Solid putt, og sender jo playoffet videre til hull 3, som er ja, det kan bli 2 eller 4 kast. OB, ja. OB er gøy å ha på et omspill. Ja, det kan alt skje. Evald, husker jo vi landet Igo i OB'a sist. Skipper over. Den ser ja, ja, den skipper faktisk OB. Vel, får litt grann utur her kanskje. Hadde veldig tur i runda, ja. Skipper over OB-linja, så. Men nå er jo Espen i drømmesituasjon. Han er i drømmesituasjon, men det er ikke et lett kast han har igjen her. Nei, det er det ikke. Han vet at han bare trenger å sende den ned på øya. Ja. Hvis han er god, så har han så har han vel nesten garantert vunnet. Ja. Oi. Ikke sant. Jo, nesten litt sånn som på innspillet på forrige hull. Ja, der han drar han ut. Ja. Nå er det jo nå er situasjonen sånn at hvis Evald bommer, så har jo Espen mulighet til å legge seg opp. Ja. Men hvis Evald setter den, så er det jo stort press. Og Evald har jo vært på den lengden en gang før. Ja. Men ja. Den glipper rett ut. Og da, og da får vi se om hva Espen tenker. Det er vel det eneste riktig å legge seg opp nå. Ja. Han tar seg tida her da. Han gjør det, han vet at han må bare. Det er screen. Det er det. Men han legger seg opp. Ja. Veldig smart. Og Evald gjør jo egentlig det riktige jo. Ja. Med å gå opp foran og sette press. Ja, han måtte jo gjort det. Ja. Men her har vi rett og slett vinneren av av Hamar Open 2023. Det han pushet jo hele, hele runda. Men Evald hadde jo ledelsen nesten. Ja, det var frem til hull 16. Ja. Veldig gøy for Espen å ta denne. Ja, det er rett og slett veldig solid.
Veldig bra spilt av både Espen og Evald. Ja. Og her, så det ble rett og slett første og andreplass. Håkon Fagerli ender opp med en tredjeplass. Han gjør faktisk det. Han vant jo Glåmos Norgescupen også. Ja, det er vel en Bogeyboys-venn. Det er en Bogeyboys-venn, vet du. Han har spilt solid. Mathias Bergen Johansen, han tar fjerdeplassen. Så var det vel Espen Paulsen også på samme score. Espen Paulsen og Borgersrud, ett kast bak Håkon Fagerli. Ja. Det var det fra Hamar Open. Vi håper dere vil like å abonnere og dele dette coveraget. Du har gjort en god jobb, Jostal. Takk for det, jeg prøvde så godt jeg kunne. Ja, det er solid. Så takker vi for oss, og så kommer det coverage rimelig snart. Følg med. Hei og gå. Hei og hå.